Hejsan, og velkommen tilbake til Sett på smaken. Nå er vi endelig kommet på plass i et nytt hus. Det er relativt deilig. Masse jobb som gjenstår. Men det tar vi når den tid kommer. Jeg har jo nettopp vært på ferie, og jeg tenkte å lage en liten reisevlogg. Det er tross alt 3 år siden sist, så jeg synes det var på tide med et nytt krus. Det er det som er ukens video. Jeg har litt å ta av, så det blir ikke noe voldsom eting den veka her. Så dere får kose dere med innblikk i hva Sett på smaken fant på i krus i Middelhavet. Igjen. Denne gangen fra Roma. Jeg håper dere liker videoen, og det kan dere gjerne vise med oss lenge en liten tommel. Nede i hjørnet her blir det vel. Tror jeg dere trykker for å like videoen. Og så må dere heller ikke glemme å abonnere på Sett på smaken. Stort takk til de som velger å være medlem av kanalen. Dere setter jeg veldig stor pris på. Dere vet selv hvem dere er. Nå skal jeg prøve å slenge sammen en liten kavalkade av det som jeg fant på i Roma og Middelhavet / omegn. Så får vi se om det blir en underholdende video av de greiene her. Jeg kan ikke love, men der er håp. Snurrfilm. Klar for motorstart. For turen til til Roma. Here we go! Det ville jo ikke vært en Sett på smaken video uten at det første vi begynner med på ferie er å ete italiensk lunsj på hotellet. Så kommer vi til hotellbaren, og da fant jeg meg en øl. Her ser du meg begynner heller, og jeg er fornøyd med resultatet. Her har vi da meg i Colosseum med mitt, det er vel ikke så veldig kjent, men dette her er mitt binder done that face. Det var litt varmt, så det var ikke så veldig behagelig. Selvfølgelig, Italia, italiensk pizza, det må vi ha. Her ser jeg ganske ekstremt fornøyd ut med mitt valg av mat. Så skulle vi ut på tur dagen etterpå, da møtte vi på en hestkuken her. En klassisk turistfelle, unngå den. Dette her er nasjonalmonumentet til Victor Emanuel II, altså Italias første konge. Også kjent som Federlandets alter. Lokalbefolkningen kaller det skrivmaskin, for det er tydeligvis det ser ut som. Oppå her er fantastisk bra utsikt. Så det her er bare å kikke dit. Etter å ha vært inne i Federlandsalteret og sett på utsikten og museet inni, og dette er Første verdenskrig-artefakter, så får vi inn og tok oss en gelato. På en av de få plassene i Italia, med god service. Dette var kjempegodt. Etter å lade opp med litt gelato, så går turen videre til Pantheon. Pantheon, det er da hovedsakelig de første pilarene du ser inn forbi her. Og så ser du en rund sak bak der. Jeg tror de kaller den en rodunda. I første omgang så var det jo hedenske guder jeg tror den her var meint til. Men i etterkant kom selvfølgelig kristendommen og tok over. Her swiper vi over taket, og som du ser i toppen her så stikker sola inn. Og den går rundt det andre beltet av bygningen her. Og highlighter monumenter eller ting som kan plasseres inne der virker det sånn. Veldig interessant. Anbefales å stikke innom her for å se. Det absolutt råeste jeg hadde i Roma er selvfølgelig Five Guys. Anbefales på det absolutt sterkeste. Det var digre. Jeg vet man du. Den videoen har dere sikkert sett. Færa gikk så videre mot Trevi-fontena, og da gikk vi innom den kirka her, fordi vi bare tilfeldigvis så den fra gatenivå. Og sånn så den ut. Det var magiske greier altså. En annen ting vi også så fra gatenivå var den Fiat 500-en her. Det er små biler og kule biler. Trevi-fontena i seg selv anbefales å besøkes tidlig på dag. Selvfølgelig må vi ha et obligatorisk selfie, og alle som besøker fontena vet jo at du skal kaste ut det i mynt for å ønske hell og lykke, eller hva det skal nå være. Og så må du gjerne prøve å ikke treffe haudet til deg som er foran deg. Jeg så noen andre som ikke hadde like god kastearm som jeg gjorde akkurat det. Fontena er jo skikkelig slitsomt, så da måtte vi tilbake til hotellet og freshen oss opp litt, og ut og få oss noen forfriskninger i form av Peroni. Mens vi venter på, you guessed it, pizza. Så her har vi en happy boy som äter ändå en pizza i Roma.
Dagen etterpå så bestemte vi oss for å gå for litt utforsking, så vi gikk over Tiberelva. Vi gikk i retning Vatikanet, kan du si. Og Sankt Peters Basilika, eller Sankt Peters kirke. Da. Da kom vi forbi en borg som heter Castel Sant'Angelo, også kjent som Engelsborgen på norsk. Oppi her var det i hvert fall litt forskjellig. Vi hadde jo ganske grei utsikt til Vatikanet og for øvrig resten av Roma. Vi hadde til og med katapulter, så vi kunne kaste stein på folk som ble litt ilske. Og ikke nok med å ha kjempegod utsikt, det var tydeligvis litt stormannsgale i den tiden, så innendørs ser nok så fjelga ut, kan du si. Det er ikke en plass du har lyst til å våkne opp når du er full sjuk. Vi måtte jo også selvfølgelig ha en obligatorisk selfie med St. Peters kirke i bakgrunnen her. Og så gikk vi bort til fots da, for å komme litt nærmere og ta den. Så nært vi tårte. Kanskje en annen gang før vi innom Vatikanet for å kikke der. Vi fikk jo også testet å være litt hedning, så da måtte vi selvfølgelig ta en drink med utsikt til Vatikanet. Når vi var på den andre siden av Tiberelva da, så ble vi tipset av reisefølget vårt om at her er det fast food som sett på smaken ikke har prøvd. Jollibee. Jeg rakk dessverre ikke å filme noen video av det her, men det var veldig godt. Skikkelig god og saftig kylling. Og spicy kyllingburger. Anbefales på det sterkeste. Noe av det beste kyllingmåltidet jeg har hatt. Og en liten fun fact som jeg ikke visste, var at Jollibee det er faktisk noe som stammer fra Filippinene. Jeg tror det er et filippinsk konsern. Siste dagen i Roma, da var vi videre på byvandring og kom innom Suse i Roma. Jeg fikk jo sett ja, litt forskjellig. Dyr jeg ikke sett før i hvert fall. Giraffa her. Fikk vi sett rumpa til to nashorn. Og så her har vi en liten kar med kul hårsveis. Jeg er ikke helt sikker på hva slags ape det var. Her har vi det igjen mens de sitter og eter. Kan misunne seg vekst av tre karene her. I hvert fall barten. Her har vi noen som steler hverandre. God stemning. Smaksfrøken har fått titten på en fugl i foliasjen der bak. Får se om dere ser den. Så har vi også en zebra her. Tatt et ekspertbilde av meg. Og så her har vi litt bedre bilder av nashorn. Smaksfrøken føler seg som en sjøløve. Og så her har vi de som liker move it, move it. Her har vi da 5% av to flodhester. Det er 10% totalt. Åh, blir jeg sinte nå? Jeg var faktisk elefant da også. Det var jo kjekt å se. Det har ikke jeg sett i virkeligheten før. Så her tror jeg vi har en mini-flodhest eller en baby. Her har vi selvfølgelig en hvit tiger som chillet ut i vattnet. Her har vi også en bjørn som dro og chillet i skyggen. Her har vi en som leter etter en stiv! Og så har vi, ja, rød flamingo eller noe sånt. Ser i hvert fall artig ut. Fargerikt. Krokodill eller noe sånt. Reptil. Og her har vi en fargerik frosk. Den er kjekk å leke på hvis du har lyst til å daue. Og så er det to karer som liker å dele litt på varmen. Igjen, siste måltid i Roma. Da bestilte jeg meg litt forrett. Og så selvfølgelig igjen, en pizza. Veldig engasjert kar. Opptatt med å ete. Det ble litt lengre enn jeg hadde forventet den reisebloggen min her. Så det blir en to-parter. Nå får vi del 1. Da var vi i Roma. Del 2. Da skal vi ombord i krusbåten Odyssey of the Seas. Så her er det bare med å henge med til neste veke, så skal vi ombord i en av de mest høyteknologiske krusskipene verden har sett. Segle litt rundt i Middelhavet. Der dere som har kommet så langt som dette i videoen, kan slenge ned en kommentar av italiensk flagg. For det er Roma og Italia vi har vært i dag. Og så ser vi i del 2 av min reisevlogg, som da blir selve kruset neste veke. Takk for meg.